Hei alle sammen, og velkommen igjen til Språklaben Dialog. Her vi på Aker Brygge. Bak meg finner vi en gammel festning som heter Akershus festning. Akershus festning som en gammel, kjempegammel del av Oslo som i fortiden folk levde der. På venstre siden fra meg finnes den flotte, nye Oslos kjennemerke som heter Aker Brygge. Aker Brygge brygge framfor alt. Det mange båter som parkert der. Det havn. Og det flotte lokaler der. Det en kjøpesenter, mange restauranter. Og i en en vakker dag som denne dagen det kanskje en av de beste stedene å ta seg en tur, og spasere litt og kikke litt rundt i butikker. Og nyte den fine solskinnsdagen som den Hva skal jeg si? Bak meg nå finnes Nobels fredssenter. Nobels fredssenter en Nobel Peace Center. Det hver eneste år i Oslo utdeles Nobelpris for fred. Alle de andre Nobelsprisene i Stockholm. Men Nobels fredspris utdeles i Oslo, akkurat her på dette stedet, som kalles Nobels fredssenter. Ja, flotte utstillinger inn i bygningen, med masse historie om forskjellige deler av verden. Og de kjemper for fred. Kjempere for fred i verden. Det det. Ha det fint, og ses vi snart igjen.